Hei, jeg er Line Molly. Og jeg er Arne Pol. Igjen altså? Seriøst, det er... Jeg sa at dette er femte gangen. Jeg er så lei. Hei, jeg er Line Molly. Og jeg er Arne Pol, og det er premiere på kino igjen denne helga. Det er fire premierer denne gangen. Ja, for første gang så skal vi møte Bamse og vennene hans. Og dette her blir jo veldig moro for barna. Spesielt på lørdag og søndag så skal vi faktisk ha tegnekrok her. Så da kan dere komme og fargelegge og tegne Bamse. Så det blir koselig. Det blir veldig koselig, ja. Vi har også premiere på den svenske filmen Gjenforeningen. Og dette er om en dame som ikke blir bedt til en skolegjenforening, og så ønsker å ta litt hevn. Men du, Line, du har også vært og sett Pompeii. Ja, det har jeg. Ja, det her er jo den nye filmen med den halvt for flotte og fine Kit Harington. Fordi av dere som ikke vet hvem det er, så er det han som spiller Jon Snow i Game of Thrones. Og som dere sikkert vet, så er jo både jeg og Line veldig Game of Thrones da. Ja. Line spesielt, da har han. Veldig. Det her handler jo om Milo, som er slave, som blir gladiator, som drar til Pompeii, og her er det altså politikk, det er gladiatorer, det er slåsskamper, det er kjærlighet, og det er katastrofer. Altså, vi vet jo hva som skjedde med Pompeii, så du kan bare tenke deg. Ja, jeg vil jo si at det her egentlig er en blanding av The Gladiator og Dante's Peak. Ikke at jeg sammenligner de filmene med den her, men det er litt likt. Some prayed for help. Many wished for death. But in the city forever lost, the greatest secret still waits. Whatever is happening here, live with me. My God is gonna stop it now. Det så jo litt spennende ut da. Ja. Vi har også fått sett en ny komedie med Seth Rogen, Bad Neighbors. Hva synes du om det? Jo, jeg synes denne filmen var dødskull. Her, det er den nye komedien med Seth Rogen. Ja. Her møter vi Mac og Kelly, som akkurat har fått et liten unge. Ja. Lille Stella, som er så skjønn i denne filmen her. Vi får nye naboer, og det er ikke hvem som helst som flytter inn. Det er egentlig en studentklubb, eller en sånn fraternity da, som de heter på amerikansk. Yeah, party, party. Og der er full party, og det danner seg en liten sånn der nabokrig etter hvert her da, som bare tar helt av. Og jeg lo så jeg greier i denne filmen her. Det var kjempemoro, så absolutt verdt å få med seg hvis du er interessert og får en latter gjerne. Hi, it's a fabulous neighborhood. In your neighborhood. Look, look, new neighbors. Oh. Is that a fraternity? I think they'll like us. We're hip, we're cool. Yeah. Wicca, what's up? Hey, homies. Well, take it sleazy. Yes. What do you got there, sweetie? Is that a balloon? That's not a balloon. Oh, Jesus. Oh, gross. Are you ready for a show? Expensive bush. I'm sorry, I felt inspiration. I'm about to rip it out of the ground. Ah! Use the hips. It'll come easier. Come on! There it is. Just stop doing this stupid stuff! Why are you dressing up like Robert De Niro? Are you talking to me? I get what you're doing. I'm watching you. I'm watching you, fucker. If you want some, come get some. Oh! Sorry, my ball just got in your face. I'm pissed off. They underestimated us. I don't want to take the gloves off, but I'm gonna take them off. You have no idea what you started. Welcome to the darkness, bitches. A frat broke into the car and stole all the airbags. So weird. Why are they just breaking and stealing the airbags? I don't know. It doesn't... Just follow me. Delta Psi has the upper hand. Vi hadde konkurranse i forrige uke, og vi fikk ingen svar.
Men vi kjører i gang med konkurranse denne uka også, vi. Gjør vi ikke det, Line? Det gjør vi, og det jeg lurer på denne gangen her, det er han som spiller Milo i Pompeii og Jon Snow i Game of Thrones. Hva het han? Svaret kan du jo sende til finnanmelderne at gmail.com og marker mailen med konkurranse uke 19. Ellers kan du gå inn på finnanmelderne på Facebook og svare der. Gå inn på SFino Skien sine sider på Facebook. Og filmanmelderne. Der finner du våre innslag. Lik, del, kommenter og alt det der. Takk for at du så på. Så snakkes vi igjen neste helg. Ha det bra!